Hortensjenta Adelén har tatt Norge med storm i løpet av det siste halvåret. Selvfølgelig mye på grunn av Melodi Grand Prix. Og hvis du mot all formodning ikke skulle ha fått med deg det, så har vi en liten smakbit her. Velkommen til oss. Tusen, tusen takk. Hvordan føles det? Tatt Norge på denne måten? Jeg har aldri følt at jeg har tatt hele Norge med storm. Jeg har aldri følt det slikt. Låten har gjort det bra, og jeg jobber som bare det. Så det er egentlig det eneste jeg har følt. Nei, men, det må jo ha blitt kaotisk å altså, komme på andre plass i Melodi Grand Prix. Det blir jo mye oppmerksomhet. Det blir jo det. Jeg skal jo ikke si at jeg ikke har merket noe forskjell i livet mitt, fordi det har jo veldig mye følelser jeg aldri har følt før, mye blandet. Mye som har skjedd på en gang, som egentlig bare har gjort meg litt fjern. Men det føles utrolig bra. Jeg har en god følelse i magen. Men samtidig som du har holdt på med Melodi Grand Prix, du holder selvfølgelig på med flere låter, du kjører konserter, så har du også gått på skole. Ja. Hvordan får du tid til alt dette? Skolen har jo vært litt utfordring. Jeg har jo vært på skolen de dagene jeg kan. Jeg har vært på skolen de fleste gangene. Det som er greia er det å holde fokus. Det er litt vanskelig noen ganger, for plutselig kan jeg få en telefon midt i timen som snakker om et eller annet ganske stort da, innenfor karrieren min. Og så er det jo å komme tilbake i mattetimen da og bare sette seg ned og tenke på noe. Det går jo nesten ikke. Men jeg har bestått alle fag. Og nå er det bare ferie og håper på å få flere konserter og jobber. Ja, for helt ferie blir du ikke. Altså, du slipper jo en ny single i dag, det skal vi komme litt tilbake til. Men du skal også stå på konserten til VG-lista i kveld. Ja. Hvordan blir det? Jeg tror jeg kommer til å bli veldig nervøs. Det er jo utrolig mange seere. Det sendes jo blant annet til Finland og Sverige i år. Stort publikum, akkurat som Melodi Grand Prix. Melodi Grand Prix var det mye lys, så man så jo ikke alle i publikum. Denne gangen så blir det masse lys, så jeg kommer til å se alle som skikker. Så jeg tror jeg kommer til å bli utrolig nervøs, men det er jo også utrolig gøy også. Vi snakket jo også litt om denne tidsklemma di. Ja. Blir det noe tid til gutter oppe i dette her? Jeg kunne godt tatt meg tid til det. Grunnen er at jeg ikke får noe tilbakemelding. Jeg får ikke noe tilbakemelding, så da er det kanskje like greit. Det, men, altså, du får ikke noe tilbakemelding. Er det gutta tøkke å prøve seg da, eller? Altså, jeg prøver meg på guttene. Jeg får jo får null respons. Du får null? På de jeg prøver meg på? Nei. Så da skylder jeg ikke litt på at jeg ikke får tid. Jeg kan godt si det at jeg ikke har tid. Ja, men det her kan jeg jo ikke skjønne. Du virker jo som en fantastisk jente. Hva er det som skjærer seg? Jeg vet ikke. Jeg vet egentlig ikke. Kanskje jeg ikke har så veldig attraktiv personlighet. Skremmer dem litt bort. I don't know. Nei, det kan jo ikke stemme. Ja, men ok, jeg kan godt skylde på at jeg ikke har tid. Bare si det. Men det er gjerne åpent for at gutta skal prøve seg litt. Ja, hvorfor ikke? Ja, du har ikke fått noe oppmerksomhet der. Jeg er jo fortsatt single, så et eller annet må jeg ha vært der. Da synes jeg kanskje at gutta skal tenke litt på det. Og så skal vi også ta en liten pause. Vi er straks tilbake. Velkommen tilbake. Vi sitter fortsatt i Horten med Adelén. Ja. Og vi var litt inne på det at du slipper jo en ny single i dag. Det gjør jeg. Og vi har fått tak i et lite lydklipp. Aha. Altså, jeg synes jo vi skal høre litt. Det synes jeg også. Da er det jo bare å sette seg ned og nyte. Ja. My hands up in the air.
Det er jo sånn at jeg vil egentlig la deg få si titelen på singelen din. Ja, Baila Conmigo heter den. Det går mye spansk når du skal synge. Det gjør jo det, jeg er jo halv spansk. Så det er jo det preget vi kjører. Men er det enklere å synge på spansk enn på norsk? Både ja og nei. Altså, jeg har jo sunget norsk... Det er jo åpenbart, jeg har jo sunget norsk kjempelenge. Fordi det er jo her jeg ble født, og jeg er jo halvt norsk også. Men jeg synes det er enklere å blande litt spansk og engelsk enn norsk og engelsk. For at det blir litt mer naturlig. Men tror du folk synes det er litt mer eksotisk også? Det er jo noe som er litt annerledes. Så ja, for i Norge så jeg kan ikke tenke meg noen som har gjort det før. En av fordelene også, det er jo det at markedet blir jo langt større enn bare Norge. Er det utenlandssatsing på gang? Ja, det er det. Bombo har begynt å spille seg i utrolig mange land i Europa. Spania viser ganske stor interesse. Så vi satser utenlands, det gjør vi. Ja, fordi at når du kombinerer spansk og engelsk, så er det ganske store deler av verden som man kan treffe. Ja, jeg føler at musikken er veldig appellerende til europeiske land, og jeg håper USA og Latinamerika. Det skulle jo bare mangle. Det fenger jo som bare det. Ja. Men nå skal du jo også være med på fyrverkerikonserten neste år, sammen med Wenche Myhre. Ja. Har du noe forhold til henne fra før da? Jeg husker alltid, da jeg var litt yngre, så nynner jeg på den der «La meg være ung!» Nynner jeg litt på. Så jeg har jo hatt et lite forhold til henne. Og hun er jo en utrolig stor artist, så det at jeg plutselig også skal stå på samme scene som henne, det er jo veldig stort. Blir man litt starstruck når man skal gjøre sånne ting? Jeg har en sånn personlighet, så jeg blir fort starstruck. Kjempefort. Jeg kan gå bort og følge etter stjerner. Og ja, jeg blir det. Når er du blitt mest starstruck hittil? Jeg har ikke møtt sånn kjempemange kjendiser. Jeg husker første gang jeg ble litt starstruck da jeg så Tone Damli. Jeg skrek jo «Tone Damli!» og så Alexander Rybak. Da var jeg 12. Da lagde jeg en t-skjorte, den kostet 700 kroner, hvor det stod «Jeg elsker Alexander Rybak». Ja. Har du merket at folk har blitt litt starstruck av å møte deg også? Det sykeste jeg har opplevd, det var... Jeg besøkte gamle ungdomsskolen min. Og så var det en som jeg ga klem til, og han begynte å gråte. Og var helt... Han ble helt fjern. Det er egentlig det sterkeste jeg har opplevd. Hvordan er det å føle at man har den påvirkningskraften? Det er noe man absolutt ikke har. Altså, jeg føler meg som dem, ikke sant? Jeg er en person fortsatt nå. Jeg kan begynne å gråte og være starstruck, jeg også. Så det er noen ganger jeg bare må spørre meg selv hvilken påvirkning er det jeg egentlig har. Så det er jo veldig spesielt. Men da har vi jo snakket fryktelig mye jobb. Vi går jo mot sommeren her, så blir det noe tid til sommerferie? Jeg har tatt meg i hvert fall 2 uker fri med familien min da vi reiste til Spania. Det blir litt jobbing i Spania også. Men jeg satt her for 2 uker, og resten, det blir ganske hektisk sommer. Det blir det. Men hva er det som er sommer for deg? Som vanlig sommer? Mm. Vanlig sommer for meg er 4 uker i Spania, kanskje mer. Altid, hver sommer har jeg bare vært i Spania. Og være med familien og kose meg. Så når det er endelig varmt og deilig i Norge, da stikker du? Ja, det er utrolig kjipt. Skikkelig kjipt, men jeg må jo... Ja. Du kan liksom ikke stikke en måned midt i skoleåret, eller? Nei, jeg kan jo ikke det. Altså, det har jo vært greit, da, for jeg ser jo ikke så ofte familien min i Spania, heller. Ja, men det er jo... Det har man jo full forståelse for. Ja. Så da håper jeg du får slappe av litt i sommer, og selvfølgelig så regner jeg jo med at vi kommer til å høre mye mer til deg fremover. Ja, jeg håper det også. Lykke til videre. Tusen takk. Dere skal straks få M på TV. Vi ses.